Sende Osen pacifist. Han nekta militæret I si tid, men nå skal han bli en del av det systemet han imot. Jeg skal inn I militæret. Jeg ønsker å finne ut hva som gjør at norske ungdommer risikerer liv og lemmer for kong og fedreland. Hold deg ned, Osen! Hold deg ned! Gjennom ett år skal Are tjenestere I forskjellige avdelinger for å møte og bli kjent med folkene som velger å ta på seg kongens klær. Hva det som gjør at de gidder å utsette seg for dette regimet som det nærmer seg? Det kommer fengsel. Må få opp teltpose, skal få på gru, hjelm, våpen og stille ut. Men vil den klare å tilpasse seg forsvarets strenge regime? Rena leir Norges nyeste militærleir og huser omtrent 2000 soldater, noe som gjør den til en av Nordens største I sitt slag. Her de fleste av hæren sine materielltunge avdelinger lokalisert, og her ligger også Telemark bataljon, jegerkommandoen og ikke minst hærens befalsskole som Are skal inn I. Et av ordet på rekrutskola, vinterøvelse I skjold og fregatt som menig, det endelig Are sin tur til å få makt. Forsvaret jo en pyramide med kongen på toppen og menig Osen nederst. Nå jeg på befalsskolen og håper å komme seg lenger opp I dette systemet. På befalsskola skal Are lære seg å lede soldater I strid. Tradisjonen jo at vi utdanner handlekraftige ledere, som I stand til å lede grupper og soldater opp til og med lagsnivå. Are nå på sin første leksjon I militært lederskap. Vi har med oss en ny befalselev, Osen. Velkommen. Takk. Men du har jo et eller annet I øret der, vet du. Jeg vet jo at det ikke reglementert antrekk. Ja. Så hvis jeg kan være så still, første og beste anledning skal jeg ha på tape. Ja, det må skje ganske så asap. Ja. Etter lunsj så må du stille med teipa øret. Roger. Greit. Dagens lille leksjon. Målene at dere selv skal utvikle og skrive ned noen personlige mål for modulen. Osen, vær så god. All right. Forbedringspotensialet på lederrollen. Jeg tror at jeg kan være useriøs. Og I hvert fall bli oppfattet som veldig, ja, kan være useriøs, ja. Ok. Hvordan har du tenkt å jobbe med deg selv for å fremstå som seriøs, da? Legg vekk de siden av meg og prøv å være en militær, mens jeg Nei, men da høres det ut som du I hvert fall bevisst på det. Det jo et godt utgangspunkt. Det virker som han innstilt på å gjøre en god jobb, og prøve å lede på en best mulig måte. Så det skal bli spennende å se. Før Are kan prøve seg som lagfører, må han mestre grunnleggende stridsteknikk og framrykking I skog. Kontaktbra! Kontaktbra! Linje, kom med deg! Kom ut på linje! Kom ut! Fram på linja! Kjær ut! Ja, ut og fram! Ut på linja! Ut og fram! Gripe! Gripe! Han ser litt klønet ut da, det går tregt og ja, ser at han ikke 20 år. Opp, opp, opp! 1, 2, 3, nå ned! Dekke, dekke, dekke! Dekke, dekke! Osen, når du kryper framover nå, så må du holde kroppen nede, lengst mulig tett på bakken. Ikke noe jeg gjør rett da. Jeg springer ikke fort nok og langt nok og åler meg for høyt og... Og når jeg ligger og skal skyte, så kommer hjelmen sånn og brillene sånn, så når jeg skal sikte, så får jeg til. Fucker jeg hjelmen her, altså, det skjer jo faen meg. Det en verden sin. Krigsfanskap. Jeg har jo på meg en sånn laservest, som skal registrere når jeg blitt skutt. Og det jo ingen som har skutt meg nå, men lær så har den slått seg på da. Så må ikke ha noe å streame her fra før, da. Så en jævla datastemme, så sier jeg, så rett! Rist! Flette, flette, flette! Nede! Bang, bang, bang! Bang, bang, bang! Hjelte! Hjelte! Hjelte!
Jeg synes det mest slitsomt akkurat nå, synes jeg det. Det litt kjekka når du får en reell fiende, da. Ja. Når du i morgen får et våpen som peker mot deg, ja. Så skjønner du kanskje nyttigheten av det å faktisk holde deg nede. Du har vært litt høy i dag. Litt høy i apen? Ja, du har ikke vært helt nede langs bakken. Ja. Du har funnet 20 triks for å legge deg ned sakte. Ja. Ja. Da blir du tatt ut i morgen. Det jo ikke noen sånn sensor i rumpaen min, da. Jo. Ja. Uansett hvor du blir treft i kroppen, så vil Vestre reagere. Ja, sier jeg. Ja, det å være makken til Osen, det jo noe helt annerledes enn å være makke til en vanlig lagkammerat, da. At du liksom har med sin unge, da, som du hele tiden passer på å kontrollere at han har gjort det riktig. Dagens leksjon over, og Are får nå høre hva laget tenker om sitt nyeste tilskudd. Hvordan synes dere har klart meg, da? God innsats til tider. Du gir opp litt for fort, og du kan det jo ikke, da. Ser litt klønt ut, men... Det vi driver med nå, det handler om å gi gass. Ja. Og jeg så du hadde mye å gjøre med både hjelm og briller. Ja. Det ble mye å tenke på. Ja. Da er det viktig å ha en aggressiv holdning til det vi driver med, ikke lunte bak linja som vi prøvde å få. Jeg tror Are kommer til å få det veldig vanskelig når han skal være i lagførerrollen i morgen. Det er jeg helt sikker på. Han kan jo ikke det her, rett og slett. Da er det dag nummer én på beslutningstrening. Da er det bare å gi gass og stå på ute i skogen. Så blir det her en stor militær dag. Beslutningstrening er den praktiske delen til utdanningen. Befalselevene bytter på å være i lederrollen, der de trener på å løse forskjellige typer oppdrag, såkalte caser. Da er det ny lagfører, Osen. Yes. Nå blir det en gisselsituasjon, og vi er veldig spent på hvordan en pacifist vil klare å løse casen her. Ja, ja, og takk skal du ha, Katrin. Og nå skal jeg få se hvordan man leder noen i strid ved hjelp av nye planlegging og nye kalkulasjoner. Planen er det at vi går gjennom den skogen her, for den er en veldig tett skog, hvor de ikke ser oss. Her tar jeg og Gunnbjørg og sniker oss opp på kanten av en liten kolle her, for å sjekke om vi ser noen. I mellomtiden da, så skal Bravo-laget på veldig snikende og lurt vis prøve å lure seg over her. Jeg lurer på om det er noe skog der, faktisk. Vårres oppdrag er å befri gistland og anholde fienden hvis mulig. Han er flink til å kommunisere, og han er kreativ, så jeg har store forventninger til Are. Hvis dere hører skudd, da har alt gått feil, og dere skal storme området og drepe all. Så jeg vet ikke hvor godt vinden bærer, men hvis dere hører at jeg roper krisebanan, det er også et kodeord som betyr angrip og drep alle. I løpet av de to siste årene så er det 3-4 lag kun som har klart å løse oppdraget uten at gistet har blitt skutt. Ja, ja, nå er det en veldig omfattende plan, men han har låst seg til den planen veldig da. Det skal bli veldig spennende å se om hva han gjør hvis det dukker opp noe uventet. Skal du tro på planen din, eller? Hvis du er god å snakke på deg. Jeg tror Are kommer til å løse dette oppdraget veldig bra, fordi han er såpass kreativ, og det kommer til å lure gisseltakerne, og de blir nok veldig forvirret. Jeg tenker at det er en situasjon hvor pasifisme er løsningen, så er det når man skal snakke med to stressa gisseltakere, så dette har jeg virkelig troa på. Det viser seg at gisseltakerne er utenlandsk, så Are må ta forhandlingene på engelsk. Would you like a piece of chocolate? No. Are you sure? I would like a chopper. How about an orange? No, I don't want an orange. Yes, you do. I can see you want an orange. I bet you are thirsty after being kidnapping all night. Thanks. You want a piece of apelsin? Den ikke-voldelige strategien til Are ser ut til å fungere. Men plutselig, takk situasjonen en uventet vending.
surrender. No, I can't make them surrender. Please don't do that. You got 1 minute to make 30 seconds. This is not going good. I thought we had a very good dialogue going. I think you should pay more attention to him. Six. This is very sad. Five. This is not good. Please. Four. Please, about them. Kill every. My. Jeg er skuffet over meg selv. Nei, det gikk vel som oddsen tilsa, og alle ble drept. Ja, Ares kunnskap og faglig dyktighet, militært sett, er jo ganske tynt. Så her bør nok få mer trening, før vi kan forvente bedre resultater. Nei, det gikk jo ikke så bra her da. Gjorde det ikke. På alle caser vi har hatt nå, så er det masse folk som har dødd da. Men så heldigvis så går det med en sånn gjennomprivningspistol. Men det kommer jo til å skje i virkeligheten også. Det er jo det som er militært lederskap da, og måtte kunne takle sånn. Men det blir jo en del av personligheten man ikke kjenner til. Man vet ikke hvordan man vil reagere på det. Miste en god venn eller miste et lagsmedlem. Jeg så at det gjør det litt mer spennende nå her, eller? De som har vært ute sier jo det at det ekstreme kikket de får der. Det er det ikke noe som kan sammenlignes med i verden. Nei. Så... For de som søker ekstrem spenning, så er det det ypperste de kan få ved siden av basehopp og den slags da. Hvem av dere som kunne tenkt seg forrett til Afghanistan da? Ja, kunne jo alle ha tenkt opp det. Ja. Vi har alle svart at vi er villige til å gjøre det hvis forsvaret krever det av oss. Svarte dere at det er før eller etter at dere snakket med mammaen deres? Jeg har snakket med mamma om det, og hun er ikke noe begeistret for det. Jeg skjønner det veldig godt. Men jeg tror jeg har en forståelse for at det er en del av den militære profesjonen. Og vi får den fantastiske utdanningen vi får i forsvaret. Og det skulle jo bare mangle at vi gir noe tilbake til forsvaret og til landet. Så ja, jeg tror alle her på befalskerne er villige til å reise ut hvis du blir spurt om det. Det spørs nok om Are er klar for å reise ut riktig igjen da. Dagens case-trening har ikke gått helt som planlagt. Og Are er nødt til å gjøre store framskritt om han skal greie å henge med videre. Kaptein Irgens er ikke fornøyd med Are sin progresjon så langt, og bestemmer seg for å ta grep. God dag, elever! God dag, kaptein! Befalsere Osen, vi har sett litt på dine prestasjoner så langt, og det er dessverre ikke imponerende, så du blir sendt over til Telemark-bataljon for å få litt mer grunntrening. Tre opp! Telemark-bataljonen består av profesjonelle yrkessoldater, og er den avdelingen i forsvaret som leverer flest soldater til konflikter i Afghanistan. Are skal bli med sersjant Nygaard og laget hans for å observere hvordan de trener og forbereder seg til strid. Hva er vi driver på med nå egentlig? Ut her en plass så ligger det nå en person som vil ta oss under ild. Så skal vi da trene hva skytteren vår gjør, og hvordan vi samarbeider i en sånn stridskontakt. Hva vil jeg skal gjøre nå da? Når kontakten går, så bare bli... Takk, alt høyre! 400! Vognfører bakover, skiftestilling høyre. Det vi har erfart i stridskontakter er at hvis man klarer å bevare roen sin, så smitter det. Altså, folk føler en trygghet. Folk blir rolig av det. Nygaard er ikke okjent med skarpe oppdrag. Han har vært i Afghanistan hele 6 ganger og reiser snart utatt. Are er nysgjerrig på hva som foregår i hugget på en elitesoldat. Hvordan føler du deg når du sitter og kontrollerer?
når du inne der og har kommandoen over en sånn bil? Det jo selvsagt med en form for ærefrykt. Man leder, eller skal lede soldater I kamp, og det jo med en ærefrykt man går inn I situasjoner som kan ha dødelig utfall. Altså. Vi har I avdelingen vår mistet folk, vi har fått folk såret. Siste kontingenten I Afghanistan, så mistet vi en, to kritisk skadd og 7 skadd. Så man skjønner jo alvorlig det man hjelper med, selvsagt. Kan jeg få spørre, har du skutt med skart på folk, du? Ja. Hvordan var det første gangen, da? Nei, hva skal man si? Det var, uten å på en måte høre for macho eller for Rambo ut, så var det, på en måte, det var faktisk enklere enn hva man skulle tro. Hvordan? Altså, hvis det står en person 200 meter foran deg og skyter på deg, så valget med å skyte tilbake veldig enkelt, fordi at det en situasjon der du kan tenke at det deg eller han, ja. Det på en måte deg eller han, men det jo du som har flytt halve jorda rundt for å... Du har jo på en måte oppsøkt det, ja. Ja, det jeg, men samtidig så jo du som har bestemt at jeg skal oppsøke det, I kraft av at det demokratiet Norge som har sendt meg dit. Ja. Så sånn sett, så det du som har sett meg I den situasjonen. Hvis det kommer til stykket, så kan jo risikere å bli drept. Mm. Ikke et voldsomt press å leve under det? Jo, det det jo selvsagt. Men man må på en måte da ha et naturlig forhold til det. Vi trener for å bli best. Vi trener for å mestre alle situasjonene vi blir satt under. Og vi skal alltid vinne. Så enkelt det. Tilbake på befalsskolen. Fortsett utdanninga. Du må gå ut, gi gass, løs oppdrag. Mot alt! Den militære profesjonen, der vi alene om å kunne beordre eller selv beordres til å ta liv. Osen, når du ferdigutdannet som lagfører og kanskje står I Afghanistan, så det du som kanskje må gi ordren om å ta ut et bestemt mål som medfører at mennesker dør. Så prøver vi å plasser ut ting, og så prøver vi å sette alfan her på vei tilbake. Dere kan lese 10.000 sider med lederskapsteori, eller dere kan huske denne setningen her, løs oppdraget og ta vare på dine menn. Dette kjernen I lederskap for dere. Are har blitt kalt inn til kapteinen sitt kontor for å motta eksamensoppdraget han om kort tid skal gjennomføre. Så oppdraget ditt, det blir å gjennomføre et hurtig angrep mot den fientlige stillingen, I den hensikt å hindre fienden å påvirke våre kjøretøy som rykker frem langs rødsveien. Det jeg vil skje hos deg nå, det at du behersker de 5 fasene I angrepet. Lokaliser fienden, bind opp fienden, så må du manøvrere, så du kommer deg inn på fienden, og så må du slå den, og så må du reorganisere. Hvis du klarer å huske på de 5 fasene der, og står frem som handlekraftig, så har jeg trua på deg. Are har fått en dag til å forberede seg, og får hjelp til lagkammeratene Tangrås og Dypedal til å jobbe med lederstilen sin. Det som slår meg med dere, det laget her da, jeg synes dere virker så fryktelig seriøs. Det liksom en del av den befalsskoleeleverrollen å være kjempeseriøs? Ja, det jo det. Det jo en grunn til at vi valgte befalsskolen. Og det jo ofte at du en bestemt person som vet hva du vil. Så det ligger litt I personligheten også, da, å være bestemt og målrettet. Ja, altså som befal, som sergeant, så har du et lag under deg. Og det kanskje en 7-8 mann, og de ser opp til deg hele tiden. De kopierer dine handlinger, og det kan ikke nytte å lære de å gå I rett hvis du ikke gjør det selv. Hva betyr det uttrykket høy og mørk? Det noe dere kan snakke om. Nei, altså, det betyr I hvert fall ikke bokstavelig, for jeg lav og lys. Men det gjelder jo å ta en litt sånn sjefete rolle. Bli litt en barsk og morsk. Ok, da skal prøve å si engstelig ut av. Ja, Osen, den ringen din.
Nei, fikk du ikke påpekning om å ta teipe til den her om dagen? Hva har skjedd med den? Ja. Du har ikke teipet den nå. Nei, jeg vet ikke. Så det Are sin tur til å prøve. Du, befalselev Dypedal, hva det med den skopussen der? Det en dårlig utført skopuss. Tror du at forsvaret har råd til å kjøpe skopar I eininga for at folk ikke gidder å pusse skoene sine, eller? Tror du det? Nei. Tror du det en grunn til at vi bare leker når vi sier at vi skal pusse skoene, eller? Springmarsj bort og ordner den skopussen der, det ASAP. Chop, chop! Det faller ikke helt naturlig for den, føler jeg. Men han virker troverdig nok, så han... Vil nok kunne skremme litt vett ut av noen drikkerutter. Ok, da vil jeg ha 10 armbøyninger med denne gangen nå! Kom igjen! Hei! 3, 4, 5, 6... Du fylles jo av en varm følelse av velvære når du driver og aksler med folk. Det jo nesten som et narkotikum, vil jeg si på et vis, at man du blir sånn hekta på og får lyst på mer. Og det som I Star Wars, ja, det the dark side, da. 8, 8, 8, 8, 8, 8, 9, 9, 10. Så det der noe som jeg bare må prøve å holde nede, da, nede. Offisersmonstere som jeg har inne I magen. Det må jeg bare prøve å undertrykke. Det dagen før eksamen, og Are har samlet laget til en siste pep-talk. Hvordan tror dere det blir å bli ledet av meg I morgen? Jeg redd det kan bli litt frustrerende for oss hvis du fryser eller gir opp for tidlig, og ingenting skjer. Og gjelder å legge seg på rommet I kveld og tenke på disse kommandene du skal gi. Fordi ordene kan stokke seg veldig lett ut på feltet når både skudd og menn faller rundt deg. Som alltid så holder en stridsplan til første skudd faller, og da tales på stridsledelse deretter. Og den har vært litt varierende, så skal det bli spennende å se hva Osen kan komme opp med. Eksamensdagen endelig her, og nå får Are en siste mulighet til å vise hva han har lært I løpet av sitt opphold på befalsskola. Tropp! Rett! I vakt! Påseler! Vil! God dag, soldater! God dag, Are! Ja, vi klarer bedre enn dere her. God dag, soldater! God dag, Are! Dette en viktig dag for oss alle sammen. Heldigvis ble vi velsignet med litt regnvær, og det vi bare glad for. Fordi at vi trives og vekst I regnvær, og så slipper vi å bli solbrent. Ikke det korrekt? Ja! Nå handler det om å gi hjerne! Ja! Kjør på! Ja! Jeg snakket noe høyt nok, I hvert fall. Og litt pissregn, det har jo aldri tatt livet av en soldat, så vi bare klemmer til. Eksamensoppdraget å ta ut en fientlig stilling, og Are har utarbeidet en nok så enkel plan for å oppnå dette. Dette sandtaket. Så det fienden som vi antar på den høyden. Og så oss. Det ulveflokken da. Oppgaven nå da, det å ta ut de tre små grisene, hoppe fram og hamre dem ned I grusen og ødelegge dem fullstendig. Jeg forventer handlekraft, og at den klarer ikke minst. Rent faglig nå, og lokalisere, binde, manøvrere, slå og reorganisere. Så jeg har trua på Are. Ok, alle sammen. Nå skal vi prøve å finne ut hvor fienden igjen. Og som dere vet, så ikke jeg verdens beste åler I lyngen. Derfor så ønsker jeg å sende ut alfa-gjengen på en rekognosering. Prøv å se fienden uten at den ser dere. Og kom dere tilbake igjen med en gang hvis det skitt hit, Steffen. Vi rykker frem til neste blinken, 50 meter frem. Dere ligger her og dekker. Ja. Hoi, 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 hoi. Fienden har oppdaget laget, og nå det opp til Are å få kontroll over situasjonen. La oss få ille lufta! Krisen til Are gikk ganske bra, helt frem til vi ble beskutt. Da mistet han kontrollen og ble veldig opphengt I hva han skulle gjøre, og glemte å styre laget. Åh, herregud! FG! Har du med resten av laget, Are?
Jeg ble bare helt apatisk. Jeg visste ikke hva jeg skulle gjøre. Vi venter på dekning fra MG. Ikke hadde skuddfelt, fordi det løp Ari, og ikke hadde noe å forholde seg til, fordi ja, Ari var langt borte og i sin egen lekeverden. Medic over here! Ser det bra ut? Ja, ja, skuddfelt er bare skuddfelt. Når det I tillegg ble skader I laget, og det kom en stridsvogn, så ble han helt handlingslammet. Tilbake, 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 tilbake! Skuddfelt, hvis du trekker ned, hvis du ser hva med dekker ned I den lille gruppa her, så er det bare med dekker ned den lille gruppa her, så er det bare av. Hva faen har jeg egentlig glemt da? Hva vil du ha med til å gjøre? Jeg har ikke helling. Nei, vet du hva, at sånn stridsledelse, det jeg altså så dårlig til, har jeg skjønt. Samlinger! Ok, Osen, da var eksamen... Ferdig. Hvordan gikk det her da? Ikke bra. Jeg føler på mange måter at jeg skylder dere en liten unnskyldning da, for at jeg har gått rundt og liksom ment at her var skitenkelt, og her hadde jeg jo kunnet klart da. Men jeg ser jo nå at det litt mer med deg enn jeg trodde da. Han fikk kanskje kjenne på hvor vanskelig det faktisk kan være. Jeg tror han har tuslet litt rundt og trodde at det bare å si noe og gjøre noe. Det her var en leksjon I ydmykhet for undertegnede. Are sin avslutningscase gikk det innledningsvis ganske bra med, men så endte det opp I apati og handlingslammelse og strykkarakter til slutt. Forsvaret og all skal være glad for at jeg ikke befal I strid, for det hadde ikke gitt noen bra resultater for noen av dem involverte. Det så dårlig, det var ikke gøy. Jeg ikke cut out to be a soldier, man. Rett og slett. I neste episode til Redd Menig Osen skal Are være med på helvetesuka. Wow! Ikke bare jeg skal knekke en osen, jeg skal knekke koden osen og sånt. Enten skal stokken være med dere, eller skal dere være med stokken. Etter lunsj så må du stille med teipa øret. Roger. Greit. Dagens lille leksjon. Målene at dere selv skal utvikle og skrive ned noen personlige mål for modulen. Osen, vær så god. All right. Forbedringspotensialet på lederrollen. Jeg tror at jeg kan være useriøs. Og I hvert fall bli oppfattet som veldig, ja, kan være useriøs, ja. Ok. Hvordan har du tenkt å jobbe med deg selv for å fremstå som seriøs, da? Legg vekk de siden av meg og prøv å være en militær, mens jeg. Nei, men da høres det ut som du I hvert fall bevisst på det. Det jo et godt utgangspunkt. Det virker som han innstilt på å gjøre en god jobb og prøve å lede på en best mulig måte. Så det skal bli spennende å se. Før Are kan prøve seg som lagfører, må han mestre grunnleggende stridsteknikk og framrykking I skog. Kontaktbra! Kontaktbra! Linje, kom med dere! Ut på linje! Kom ut! Fra på linja! Jeg ut. Ja, ut og fram!
Ut på innen, ja. Det bra. Gripe! Han ser litt klønet ut, da. Det går tregt, og... Ja, ser at han ikke 20 år. Opp, opp, opp! 1, 2, 3, nå ned! Dekke, dekke, dekke! Dekke, dekke! Osen, når du kryper framover nå, skal du holde kroppen nede. Lengst mulig tett på bakken. Ikke noe jeg gjør rett, da. Jeg springer ikke fort nok og langt nok og åler meg for høyt, og... Og når jeg ligger og skal skyte, så kommer hjelmen sånn, og bildene sånn, så når jeg skal sikte, så får jeg til. Fucker jeg hjelmen her, altså, det skjer jo faen meg. Det er en verdensing. Krigsfanskap. Jeg har jo... Jeg tenker at det en situasjon hvor pacifisme løsninga, så det når man skal snakke med to stressa gisseltakere, så her har jeg virkelig troa på. Det viser seg at gisseltakerne utenlandsk, så Are må ta forhandlingene på engelsk. Would you like a piece of chocolate? No. Are you sure? I would like a chopper. How about an orange? No, I don't want an orange. Yes, you do. I can see you want an orange. I bet you are thirsty after being kidnapping all night. Thanks. You want a piece of apelsin? Den ikke-voldelige strategien til Are ser ut til å fungere. Men plutselig tar situasjonen en uventet vending. Everybody, shut up! I surrender. No, I can't make them surrender. One minute, I'll kill us. Please don't do that. You got 1 minute to make 30 seconds. This is not going good. I thought we had a very good dialogue going. I think you should pay more attention to him. 6. This is very sad. 5. This is not good. Please. 4. Please, above all. Kill him. My. Jeg er skuffet over meg selv. Nei, det gikk vel som oddsen tilsa, og alle ble drept. Ja, Ares kunnskap og faglig dyktighet, militært sett, er jo ganske tynt. Så her bør nok få mer trening, før vi kan forvente bedre resultater. Nei, det gikk jo ikke så bra her da. Gjorde det ikke. På alle casene vi har hatt nå, så er det masse folk som har dødd da. Men så heldigvis så går det med en sånn gjenopplivningspistol. Men det kommer jo til å skje i virkeligheten også. Det er jo det som er militært lederskap, da. Og måtte kunne takle sånn. Men det blir jo en del av personligheten man ikke kjenner til. Man vet ikke hvordan man vil reagere på det. Jeg har jo på meg en sånn laservest som skal registrere når jeg har blitt skutt. Og det er jo ingen som har skutt meg nå, men lær så har den slått seg på, da. Så må ikke det nok å strime her fra før, da. Så er det en jævla datastemme som sier, såret, rist. Jeg synes det mest slitsomt akkurat nå. Synes det gøy, det. Det litt kjekka når du får en reell fiende, da. Ja. Når du i morgen får et våpen som peker mot deg, ja. Så skjønner du kanskje nyttigheten av det å faktisk holde deg nede. Du har vært litt høy i dag. Litt høy i hapen? Ja, du har ikke vært helt nede langs bakken. Ja. Har du funnet 20 triks for å legge deg ned sakte? Ja. Ja. Da blir du tatt ut i morgen. Det er jo ikke noen sånn sensor i romfanget, da. Jo. Ja. Uansett hvor du blir treffet i kroppen, så vil Vestre reagere. Ja, sier jeg. Ja, det å være makken til Osen, det er jo noe helt annerledes enn å være makke til en vanlig lagkammerat, da. At du liksom har med sine unger, da, som du hele tiden passer på og kontrollerer at han har gjort det riktig. Dagens leksjon er over, og Are får nå høre hva laget tenker om sitt nyeste tilskudd. Hvordan synes dere jeg har klart meg å gå? God innsats til tider. Du gir opp litt for fort, og du kan det jo ikke, da. Ser litt klønt ut, men... Det vi driver med nå, det handler om å gi gass.
Og jeg så du hadde mye å gjøre med både hjelm og briller. Ja. Det ble mye å tenke på. Ja. Det var viktig å ha en aggressiv holdning til det drømmet, ikke lunte bak linja som jeg prøvde å få. Jeg tror Are kommer til å få det veldig vanskelig når han skal være i lagførerrollen i morgen. Det er jeg helt sikker på. Han kan jo ikke det her, rett og slett. Da det dag nummer én på beslutningstrening. Da det bare å gi gass og stå på ute i skogen. Så blir det her en stor militær dag. Beslutningstrening den praktiske delen til utdanningen. Befalselevene bytter på å være i lederrollen, der de trener på å løse forskjellige typer oppdrag, såkalte caser. Da det ny lagfører, Osen. Yes. Nå blir det en gisselsituasjon. Og vi veldig spent på hvordan en pacifist vil klare å løse casen her. Ja, ja, og takk skal du ha, kapten. Og nå skal jeg få se hvordan man leder noen i strid ved hjelp av nye planlegging og nye kalkulasjoner. Planen det at vi går gjennom den skogen her, for den en veldig tett skog, for de ikke ser oss. Her tar jeg og Gunnbjørg og sniker oss opp på kanten av en liten kolle her, for å sjekke om vi ser noen. I mellomtiden da, så skal Bravo-laget på veldig snikende og lurt vis prøve å lure seg over her. Jeg lurer på om det noe skog der, faktisk. Sånn. Våres oppdrag å befri Gistland og anholde fienden hvis mulig. Han flink til å kommunisere, og han kreativ, så jeg har store forventninger til Are. Hvis dere hører skudd, da har alt gått feil, og dere skal storme området og drepe all. Så jeg vet ikke hvor godt vinden bærer, men hvis dere hører at jeg roper krisebanan, det også et kodeord som betyr angrip og drep alle. I løpet av de to siste årene så det 3-4 lag kun som har klart å løse oppdraget uten at Gistland har blitt skutt. Ja, han har utarbeidet en veldig omfattende plan, men han har låst seg til den planen veldig da. Det skal bli veldig spennende å se om hva han gjør hvis det dukker opp noe uventet. Skal du tro på planen din, eller? Hvis du vil gå og snakke på deg. Jeg tror Are kommer til å løse dette oppdraget veldig bra, fordi han såpass kreativ, og det kommer til å lure gisseltakerne, og den blir nok veldig forvirret. Are Sende Osen pacifist. Han nekta militæret i sin tid, men nå skal han bli en del av det systemet han imot. Jeg skal inn i militæret. Jeg ønsker å finne ut hva som gjør at norske ungdommer risikerer liv og lemmer for kong og fedreland. Hold deg ned, Osen! Hold deg ned! Gjennom ett år skal Are tjenestegjøre i forskjellige avdelinger for å møte og bli kjent med folkene som velger å ta på seg kongens klær. Hva er det som gjør at de gidder å utsette seg for dette regimen som er det nærmeste de kommer fengsel? Må få opp teltpose, skal få på gru, hjelm, våpen og stille ut. Men vil den klare å tilpasse seg forsvarets strenge regime? Leir Norges nyeste militærleir og huser omtrent 2000 soldater, noe som gjør den til en av Nordens største i sitt slag. Her de fleste av hæren sine materielltunge avdelinger lokalisert, og her ligger også Telemark bataljon, jegerkommandoen og ikke minst hærens befalsskole som Are skal inn i. Et av ordet på rekrutskula, vinterøvelse i Skjold og fregatt som menig, det endelig Are sin tur til å få makt. Forsvaret jo en pyramide. Med kongen på toppen og Menig Osen nederst. Nå jeg på befalsskolen og håper å komme seg lenger opp i dette systemet. På befalsskolen skal Are lære seg å lede soldater i strid. Tradisjonen jo at vi utdanner handlekraftige ledere som i stand til å lede grupper og soldater opp til og med lagsnivå. Are nå på sin første leksjon i militært lederskap.
Vi har med oss en ny befalselev, Osen. Velkommen. Takk. Men du har jo et eller annet å gjøre der, har du? Jeg vet jo at det ikke er reglementert antrekk. Ja. Så hvis jeg kan være så still, første og beste anledning skal jeg ha på tape. Ja, det må skje ganske så.